Du må ta litt fart. Og ta litt fart. Han har ikke fått godbit på en stund nå, det er derfor han gjør det. Bare ta et hopp og så... Og jeg ser på huset og kom seg over. Sånn. Ja, det er mulig av og til. Ta den gjennom den en gang til. Bare spring. Ja, flinke!